men jeg tenkte å fokusere på hvordan litteraturen kanskje har en helt egen evne til å påvirke, danne og omdanne mennesket. Og hvordan litteraturen kan ha en terapeutisk rolle, og at det kanskje eksisterer en økende interesse for hvordan kunst og estetikk og estetiske opplevelser kan bidra i et psykisk helseperspektiv. Og til å snakke om det, så har vi med oss Sølvi Kristiansen, som praktiserende psykolog og psykoanalytiker, og har jobbet mye med tema psykoanalyse for litteraturen. Og Tor Magnus Tangerås, som doktorgradsstipendiat ved Høgskolen i Oslo Akershus, og skriver doktorgrad nettopp om dette temaet, og som også høgskolerektor ved Tekstlinjen på Vesterås. Jeg tenkte at vi helt sånn åpningsvis kunne starte med at dere introduserer dere selv, og den bakgrunnen dere har eller interesse for å tilnærme til det som er temaet her i dag. Så du kan faktisk starte, Sebbe. Ja. Takk for at dere er invitert til å snakke om dette her. Du har allerede sagt navnet mitt, og også hva jeg jobber med. Jeg er altså privatpraktiserende psykolog og psykoanalytiker, og har over ganske mange år vært interessert i å jobbe med den grenselandet mellom litteratur og psykoanalyse. Og egentlig så kan du si at litteraturen har hatt en stor plass innenfor psykoanalysen helt fra starten. Altså, Freud var jo veldig opptatt av veldig mange forfattere, og lest mange forfattere skrevet om det, og det er kanskje to måter som en som psykoanalytiker blir interessert i det med litteratur, og det gjelder også meg da. Og det ene er jo dette, hvorfor virker litteratur så sterkt på oss? Altså, hva er det med litteratur? Hva er det litteraturen vekker i oss? Hvorfor dras vi mot litteraturen, og hva er det liksom, hva handler dette om? Så det er liksom det ene, altså mer det estetiske aspektet ved det. Og så det andre er jo at litteraturen ofte omhandler de samme temaene som psykologer og psykoanalytikere er opptatt av. Altså de mer dypere, eksistensielle spørsmålene knyttet til å være menneske. Sånn at ved å lese litteratur så kommer vi også tett på de tingene som jo psykologer og psykoanalytikere er opptatt av. Og Freud var jo egentlig litt besynlig på forfatteren. Han skriver et sted, liksom, han kunne ikke skjønne liksom, hvordan forfatteren rent intuitivt beskrev det som han hadde brukt årevis på å arbeide seg frem på innsikter i klinisk arbeid. Så det er jo en sånn spenning der. Og selv så har jeg jobbet litt med sånn psykoanalytisk teori om det og litteratur, blant annet det å lese litteratur. Og også har jeg hatt en slags psykoanalytisk lesning av noen forfattere da, spesielt Marguerite Duras. Du vil kanskje fortelle litt om det også, Thomas? Ja, takk for at jeg ble invitert til å komme hit. Jeg holder altså på med en doktorgrad som omhandler hvordan litteraturen kan forandre leserens liv. Jeg er utdannet litteraturviter, skrev hovedoppgave en gang for mange år siden om John Ashbery's diktning. Jeg var lenge i tvil om jeg skulle studere eller gå for psykologi eller litteratur, men landet altså på litteraturen. Etter det så har jeg jobbet mye med tekst i forskjellige sammenhenger, og har altså vært og er fortsatt høyskolelektor på tekstlinja på Vesterås. Og så holdt jeg på og skrev om forholdet mellom narrativer, altså fortellinger og empati, hvor rett og slett hvordan fortellinger kan fremme empati. Og så kom jeg over en blogg, og det var den engelske science fiction forfatteren Nicola Griffith, som forteller hvordan bøkene hennes har hjulpet lesere til å akseptere seg selv. Hun skriver på denne bloggen: "A woman approached me at a convention. No, she didn't want to chat, but she thought I ought to know that my novel Ammonite had literally saved her life. She had been planning to kill herself, but instead, for 6 months, read the book cover to cover, over and over, endlessly, immersing herself in a world of women until she knew it was okay to be a woman, to stay alive and become herself." Så når jeg da leste det, så tenkte jeg at det er jo dritspennende, hvordan kan en bok redde noens liv? Og så er det ofte sånn at ting har en tendens, plutselig så dukker opp et tema, og da er det flere ting som flyter sammen. På samme tid så kom det en bok av den amerikanske forfatteren David Shields, som heter How Literature Saved My Life.
Og så snakket jeg med en venn som er forfatter, som har fortalt at en leser hadde berettet om i et middagsselskap hvordan den første boka hans hadde forandret vedkommendes liv. Så da fant jeg ut at dette her må jeg utforske videre, og det begynte da som et redaksjonelt prosjekt, og så fant jeg ut at jeg kunne like gjerne ta en doktorgrad. Og har da holdt nå på med det, har intervjuet kanskje 20 forskjellige mennesker i fortrinnsvis i Oslo og England om dette her. Og det er jo helt utrolig fascinerende og sterke historier jeg får høre. Fordi det kan være de forskjelligste typer litteratur, alt fra dikt til noveller, romaner, og det kan være gammel litteratur, Alexander Pope, det kan være helt nytt, det kan være en krimbok, krim noir, eller det kan være den mest klassiske høyverdige litteraturen. Så ja, det er veldig spennende å utforske det. Har det et fellestrekk? Ja, kanskje, men det som først og fremst peker seg ut er at det er så mange måter å relatere til til boka på. Det er så mange forskjellige livssituasjoner som litteraturen kan gripe inn i, og det finnes så mye forskjellige, altså ulike lesemåter, ulike aspekter ved en fortelling eller en dikt som leseren kan gripe fatt i. Så jeg er vel egentlig mest opptatt av å se på forskjellene, eller det unike ved hver historie. Jeg har ikke sånn sans for å sette opp sånne bastante kategorier, men det er noen hovedtendenser som peker seg ut. Det ligger kanskje mye i selve lesningen, og det skal komme litt tilbake til. Ja. For jeg påstod helt innledningsvis at forholdet, eller hvordan vi forholder oss til kunsten, eller litteraturen i dette tilfellet, som noe som kan bidra i et sånt terapeutisk øyemed, er langt mer populært nå, eller viktigere, kanskje mer debattert. Men det er kanskje ikke helt sant. Altså, man har alltid vært veldig opptatt av hvordan og hvorfor litteraturen virker slik den gjør. Kunne du sagt noe om litt sånn historisk innlegg til det? Ja, hvis man skal gå tilbake til antikken, så er det er jo to hovedtendenser. Det er Platon mot Aristoteles. Platon var jo generelt veldig skeptisk til følelsens innvirkning på oss, og var derfor, det var en av grunnene til at han var negativ til litteraturen. Det andre var at han så på diktning som en etterligning av etterligninger, og altså derfor noe som ikke så lett kunne føre oss til sannheten, men kanskje heller bort fra sannheten. Mens Aristoteles var jo svært opptatt av særlig hvordan tragedien da, kunne frembringe katarsis eller renselse av følelser som frykt og medlidenhet i mennesket. Så da har jo alltid, altså det har alltid vært en slags antagonisme mellom litteraturen og filosofien, særlig på filosofiens side. Men så har det jo også vært et velkjent topos opp gjennom alle tider at litteraturen kan være skadelig for mennesket. Kanskje har det fått veldig så mye oppmerksomhet, både i romanen og i omtalen av litteraturen, som litteraturens gode virkninger. Men ja, for eksempel de mest kjente topostene i litteraturen er Don Quixote, som kjemper mot vindmøller, så har vi Madame Bovary, etc. Men det er jo mange diktere som har skrevet sitt forsvar for litteraturen. Men jeg tenker at nå, i den senere tid, det er en sånn tendens i tiden, rett og slett, til mye mer fokus på litteraturens, altså de følelsesmessige aspektene ved lesingen, og hvordan lesing og litteratur kan trekkes inn, både i utdannelser av blant annet leger for å fremme empati, og hvordan litteratur kan brukes i helsemessige sammenhenger, som for eksempel biblioterapi. Sølvi, bruker du noe litteratur aktivt som psykolog? Nei, det gjør jeg ikke. Og, altså, for de som leser, så er det selvfølgelig samtaler om
litteratur og min egen lesing preger jo min tenking, men jeg må si jeg har litt sans for det som, som Tangerås sier her om at prøve å gå inn I det spesifikke og prøve å forstå den enkeltes forhold til det litterære og hva det som, som skjer, for at det når du sier at det, det materialet ditt varierer veldig, så, så vil jeg tro at det må være riktig. Fordi at jeg kjenner at jeg blir litt sånn djevelens advokat, som kanskje litt sånn rart gjennom at jeg psykolog og psykoanalytiker, men jeg blir litt sånn skeptisk til å instrumentalisere litteraturen på den måten, at den skulle være noe som en bruker til nytte, til terapi, eller... Altså jeg tenker, det ligger en kraft I lesing, og det ligger en kraft i det poetiske, og I prosaen, og I fortellingen, som, som virker inn oss, det kan vi kanskje komme tilbake til, altså, men... men som, som helt klart kan for noen kanskje få sånne forandrende effekter. Og, og det, men det tenker jeg det mye annet I livet også som kan forandre et menneske, et møte, nærhet. Og, sånn at jeg ville være litt sånn skeptisk. Og så, altså jeg ville tenke for eksempel biblioterapi uten at jeg har noe kjennskap til det, så ville jeg tro at noe av det som veldig fint med det, det må jo være at man... Det veldig vanskelig å snakke om følelser. Altså, man kan jo snakke om sine følelser via å lese et verk. Altså, som et barn som man kan leke med figurer, man kan ikke snakke om følelser, men man kan, på samme måte kan man kanskje diskutere et verk og på den måten indirekte snakke om seg selv også. Sånn at det veldig mange aspekter som virker inn I det, som, som jeg tror mer enn akkurat at den litterære kraften som virker inn I det enkelte mennesket. Så, så jeg tror også, jeg ville støtte veldig ditt synspunkt på det, at her må man liksom differensiere veldig. Ja, jeg helt enig I det du sier om at litteraturen hverken kan eller bør instrumentaliseres, og du spurte om det var en fellesnevner, og så sa jeg nei, men jo, det det. Fordi alle de jeg har snakket med, så dette her, dette noe som har oppstått der og da, at det ingen som har gått til litteraturen for å finne konkret svar på et problem, eller nå jeg I krisen, nå må denne romanen hjelpe meg. Det ikke sånn, men man leser, og så, fordi det skjer på riktig tidspunkt med akkurat den personen, møter med den spesielle boka, så skjer det en forandrende virkning. Så det, det jeg tenker på det grep man hadde, et begrep som kairos, som betyr når tiden inne I tidens fylde, eller et øyeblikk kan ha en kvalitet, sånn at mulighetene for et møte til stede. Så det vel den store fellesnevneren. At de har lest fordi de glad I å lese, og har vært nysgjerrig på en bok, det kan være fordi de har fått nagefalt eller av andre grunner, men de har ikke gått til litteraturen for å få en terapeutisk virkning. Og innen biblioterapi så jo det jo en av tilnæringene at man liksom skal finne litteratur som passer på bestemte psykiske problemer og så skal det appliseres på det. Det mulig det kan ha noe for seg, ganske skeptisk til det. Da har jeg mye mer tro på en tilnæring som vi holder på å introdusere I Norge nå, som Linda Schad og Cecilie Napper og andre, som basert på en modell som ble utviklet I Liverpool, som heter Shared Reading, der hensikten, formålet ikke terapeutisk, men der virkningen ofte kan være det. Der man leser kvalitetslitteratur I en gruppe, og som Sølvi inne på, gjerne med å snakke om en karakter I en bok, og det kan være lettere enn å snakke om seg selv, eller det kan oppstå noe annet da, når samtalen dreier seg rundt en fiksjon. Jeg tenker jo at mye, bare når vi inne på den biblioterapien, at det kanskje handler om en slags aktivisering av det vi kjenner som leseprosessen, det å forholde seg aktivt til hva det man gjør når man leser. Og jeg tenker kanskje at mye av den påvirkningen ligger i hvordan vi velger å lese. Men hva avhenger et sånt Hvis man skal ha et terapeutisk utbytte da, av å lese litteratur, hva avhenger det av om man ligger til rette da? Når man går til litteratur, du snakket om det at du skal ikke gå til den for å hente ut noe konkret, men man må kanskje gå til den med tanke om at den åpner noe da, at det finnes et subjekt og teksten som også noe som lever.
ikke bare som et objekt. Da, hvis du skal tenke at man ikke kan gå der og hente ut noe, så kan du ikke tenke teksten som et objekt. Ja, det tror jeg du har helt rett i. Altså, men hvis man tenker på teksten som et objekt, da må det jo være fordi man skal analysere den. På den ene siden, det kan ikke være noen mening eller vits i å analysere en tekst hvis du ikke først har blitt grepet av den. Men for at et sånt sterkt møte skal finne sted, så det som du er inne på, det må være en spesiell åpning hos den leseren der og da. Fordi vi kan jo lese ting vi synes er bra, og vi kan anerkjenne kvalitet, uten at den virkelig griper oss. Den engelske forfatteren George Eliot sa jo det at det viktigste er ikke nødvendigvis at en bok vekker det kritiske fakultet i oss, men at den skaper et dypt inntrykk. Og når det formes et dypt inntrykk, da kan utvikling skje. Og det har jeg veldig tro på. Men akkurat hvordan man leser boka, jeg tror at den særegne åpenheten man noen ganger kan ha, gjør at man kan ta inn ting som man kanskje ellers ikke ville være i stand til. Jeg synes jo det er forbløffende når jeg har deltatt på sånne lesegrupper i Liverpool, og ser hvordan folk som gjerne har liten erfaring med litteratur fra før, som kanskje har lav utdannelse, men som kan få stort utbytte av å lese Shakespeare sonetter, for eksempel. Så jeg tror at man aldri kan undervurdere leserne. Og man kan aldri overvurdere litteraturen. Ja, når jeg tenker på å snakke om det med lesing og sånn, altså, det er jo veldig vanskelig å overskue hva som virker inn på oss. Altså, det å stille seg åpen for noe, det er klart, det er jo helt avgjørende. Men på den andre siden, så jeg synes Roland Barthes, når han beskriver den, eller Plaisir du texte, altså gledelig å lese, altså han beskriver de ulike måter man kan lese på. Noen ganger raser man av gårde, det begjær etter å komme videre, noen ganger synker ned i noe, og noen ganger så virker noe veldig sterkt i øyeblikket, og noen ganger så vender noe tilbake etter flere år, noe man har lest en gang. Sånn at jeg tror også det skal man være forsiktig med å instrumentalisere, hvordan man skal lese, fordi at det, i hvert fall sånn som jeg tenker om det med å lese, så det som er unikt med å lese litteratur, det er jo at jeg tenker at det skaper en forbindelse både innover og utover. Altså at en dobbelhet som er veldig kraftfull. Altså på den ene siden så er det jo noe innadrent med å lese. Altså du har boken, du sitter og du isolerer deg litt fra omgivelsene, og ved å lese så settes det i gang veldig mange av egne tanker, følelser, minner, altså ting man har med seg i sitt eget indre. På den andre siden så er det jo noe veldig utadrettet. Man kan identifisere seg med de personene som er i boka, man kan lese inn i stemningene, i miljøet, og man kan ha i bakhodet de andre som leser disse bøkene. Vi leser ofte de samme bøkene som vi snakker om og som blir anbefalt av venner, eller til og med kan til og med ha forfatteren i bakhodet, fordi at vi har lest andre bøker kanskje av samme forfatter. Så det er jo en sånn innad og utad bevegelse som jeg tenker er ganske unikt for det å lese. Så vi kan lese for å få ro, liksom, samle oss, liksom, den begynnelsen og slutt, men vi kan også lese for å få opp vårt begjær. Vi blar fra side til side, og vi kan få lyst til det som står i boken, eller vi kan lese for å bli tenkt gjennom oss selv, men vi kan jo også lese for å glemme oss selv for et øyeblikk. Og alt dette, tenker jeg, er en sånn kraft som virker sammen på en veldig unik måte, sånn at jeg gjenleste nå før jeg skulle hit i dag en av de fineste små bøkene jeg vet om det å lese og skrive, altså Olav Lagercrantz, om dere kjenner den, som heter Om å lese og skrive, hvor han jo skriver at det at vi kan sitte og se noen svarte bokstaver på et papir, og at vi kan få inn i oss en rik verden av andre personer, fortellinger, steder, stemninger, ja, det er et større under enn at et såkorn fra faraos pyramide fortsatt kan gro. Og det er jo noe med det, altså vår forestillingsevne og vår innlevelsesevne er jo, det er jo også noe som ikke er så lett å gripe. Og jeg mener ikke at ikke man skal forsøke sånn som man gjør gjennom forskning og gripe det, men at man tenker man har som bakgrunn det komplekse i hvordan psyken fungerer. Og også lesing. Ja, og jeg tror ikke sånn sett at en leser kan forklare
hvordan en bok har forandret vedkommendes liv, men de kan fortelle om det. Så det handler jo mer om et vitnesbyrd, rett og slett, om litteraturens kraft. Så kan man peke på at der skjedde det, og sånn var det for meg, og sånn har jeg blitt nå. Og som du er inne på, de ulike nivåene, fordi denne boka kan jo fortsette å virke i 20, 30, 40 år etterpå, og man kan fortsatt ha med seg disse karakterene som nesten som innbobjekter, som man kan fortsatt ha en samtale med. Så når vi snakker om en bok, så er det jo både bokens materialitet, fordi en bok har betydd så mye, så selve det eksemplaret er ekstremt verdifullt for deg, så er det selve aktiviteten, det at mange av oss har også helt vokst opp med det, vi har blitt lest for, ikke sant? Sånn, selv bare det å sitte med en bok har sin egen kraft, og det å tenke tilbake på leseopplevelsen, så det er lag på lag med nivåer. Jeg synes også det du sier om det med å bruke den enkelte leseopplevelsen som en slags fenomenologi, det høres veldig spennende ut, synes jeg. Det er jo nesten som en sånn klinisk metode en bruker innenfor psykoanalyse og psykologi, at ved å beskrive et bestemt case da, så får en tak i noe som også kan, som er helt unik, men som også kan fortelle oss noe mer allmenn. Det høres ut som det er litt sånn du jobber, og det er litt sånn fordi den metoden jeg bruker er det som kalles for narrativ metode, som da er en blanding av fenomenologi og en litt mer sånn konstruktivistisk tilnærming, for da ser jeg på de fortellingene jeg leser om de bøkene jeg har lest. Så da er det jo å se på hvilke litterære spor som finnes i deres fortellinger. Hvilke fortellinger er det vi skaper om vår egen liv, og hvordan inngår litteraturen i de livsfortellingene. Og det tenker vel også noe som du jobber med klinisk, da, altså rett og slett selve livsfortellingen, hvordan den blir til underveis. Jeg vil litt tilbake til når du så vidt var inne på en søvn din, og får tilbake søvn. For jeg har satt dette i forkant av dette arrangementet og tenkt på akkurat hva som skiller lesing av litteratur fra andre former for kunstopplevelse, eller bearbeidelse. Og i litteraturen så har vi jo nettopp dette selvstyrende element. Du kan ikke, altså du må aktivt arbeide for å få noe ut av lesningen. Den opererer jo ikke på egen hånd. Og jeg tenker på om dere har jobbet noe med det, hvordan nettopp dette aktivt analytiske arbeidet skiller seg lesing fra andre former for kunstbearbeidelse. Ja, du ser på meg. Jeg har ikke jobbet spesielt med det, men jeg tenkte litt på det, for du nevnte at det kanskje kunne være fint snakke om, og dette er ikke noe jeg har noe spesielt stor kunnskap om, men det blir bare sånne refleksjoner, og det er jo klart at det er veldig store forskjeller mellom ulike kunstarter, og du nevner musikk som er kanskje ytterlighet som er mye mer umiddelbar da, enn litteraturen som går gjennom det verbale språket som krever en type tanke. Men jo mer jeg tenker på det, så jo mer jeg har fundert på om kanskje er ikke de forskjellene så bestandt. Altså at det er forskjeller, det er det jo åpenbart. Men også litteraturen, den virker jo på så mange måter. Det ene er liksom tanken og alt dette, men det er jo også rytme. Det er jo musikk i litteraturen også. Altså rytmen, det tomrommene, altså språket har jo en sanselighet som i den gode litteraturen alltid er en del av lesingen i tillegg til innhold og narrativen. Og også når det gjelder musikk, så er det jo, hvis man kan lese noter, og hvis man, så har man et, hører man et mye mer nyansert bilde. Man hører musikken på en helt annen måte hvis man har kunnskap om musikken enn det middelbare. Sånn at det er klart at disse ulike formene er selvfølgelig noe mer umiddelbart og taler til mer direkte til følelsene, kanskje. Litteraturen taler kanskje mer til språk og tanke, mens musikken mer til følelsene. Men på den andre siden så tenker jeg at begge er kulturelle uttrykk som krever et arbeid. Hva du vil si? Jo, enig i det. Du bruker ordet analytisk. Jeg tenker kanskje noen fellesnevner kan være det med fortolkningen, fordi selv om musikken noen ganger kan være umiddelbar
kunsten, og så går vi jo likevel aktivt inn med hele oss når vi gjør det, så tolker vi, fordi vi bringer med oss våre tidlige erfaringer, og vi sammenligner med andre ting vi har sett og opplevd. Så ja, Matthew Arnold sier et eller annet sted at vi kaster oss selv inn i det. Kaster er et veldig aktivt begrep, men vi, noen ganger så tør vi å ikke analysere, ikke lene oss tilbake og vurdere så veldig mye, men vi må gå rett inn der og ta mot det som er. Så jeg tenkte, du er jo inne på at man er aktiv, ikke sant? Selvfølgelig man er aktiv medskaper av mening, men jeg tenker også at ordet passiv har fått en veldig negativ klang i våre dager. Det betyr det samme som å ikke være aktiv. Men hvis du går tilbake til etymologien til ordet passiv, så betyr det rett og slett evnen til å lide, evnen til å føle. Sånn at passivitet betyr da også det å kunne ta imot noe, og la det gå inn på en. Og det er ikke sikkert at det går på tvers av det analytiske. Altså, det kan jo være aspekter av den teksten hvor man rett og slett ikke forstår, eller motiver som er komplekse, eller karakterer som er utgrunnelige. Men så likevel så vil det være nok. Det kan være en tone, en klang, som bare griper tak i oss, som holder oss der, og som gjør at vi kan vende tilbake til det. Slik ligger jo kanskje litteraturen og form for kunstbearbeidelse i en sånn veksling mellom det konstant aktive og passive hele tiden. Ja. Tenkte litt på det med at når vi leser, så både i den passive og aktive delen, så utvider jo, vi har en tanke om at vi utvider vår forståelseshorisont. At det er et dannende element ved det å lese. Men denne på en måte utvidelsen av vår selvforståelse, kan vi tenke den, som ofte tenkes veldig positivt da, kan man tenke den også negativt, som en slags forstørrelse av sitt eget ego, mer enn at man blir mer reflektert innover på seg selv, eller blir man åpne seg utover? Tenker du det altså da? At man kan bli mer selvopptatt? Jeg tenker, ja, ikke nødvendigvis, men jeg tenker litt sånn i forhold til det estetiske og den negative virkningen lesing kan ha. For å være helt ærlig, så tror jeg ikke lesing kan ha noen negativ virkning, annet enn at du kanskje får sørge å betale noen meninger, eller at du glemmer å møte opp der du skulle. Men jeg tror bare dette tåret også, det var en stor myte som kom et eller annet sted fra, om at lesing av litteratur kan være skadelig. Så det er kanskje et veldig bastant svar, men jeg tror ikke det kan ha noen negative virkninger. Jeg vil ikke ha til gode å se at noen kan bevise det for meg. Det er jo noen sånne litterære historier om sånne folk det går litt dårlig med, da, som er forklart i litteratur, som jo forfatter selv har laget. Jeg tenkte bare på Elias Canettis Forblindelsen, denne film som er helt liksom fortapt i sine bøker. Og jeg leste akkurat denne Tolstoy sine noveller på sjette avdeling om denne fyren som, altså, dette er jo litterære fortellinger om personer som fortaper seg i bøkene og mister altså, sånn innadventhet, men du spørs jo om problemet er lesing av bøkene, det er kanskje, bøkene er kanskje heller et symptom på en form for tilbaketrekning. Men det er jo en del forfattere som beskriver sånn litt sånn stakkarlig, altså at det går litt dårlig da. Men jeg kan ikke akkurat si at jeg har erfart det selv, men det er jo interessant at forfattere har skapt sånne historier om lesere som... Og du nevnte Madame Bovary, jeg synes jo egentlig det er litt å gå litt langt og gi bøkene skylda for hennes virkelighetsflukt, for jeg tror jo mennesket godt klarer å lure seg selv og bedra seg selv uten å få hjelp og dra hjelp av romanen. Ja, for det er en sånn liten vedtatt sannhet at hun har forlest seg på kjærlighetslitteratur. Og det stemmer ikke. I denne boka skriver jo Flaubert at hun har jo lest Walter Scott, Jossard, Balzac,
Hun har jo lest hele den franske kanon, og hun er jo fortsatt 10-åring når hun gjør det. Jeg tror heller problemet, altså hun vokser jo opp i et kloster og passer ikke helt inn der. Det står der nok noe særlig anlegg for å tro. Hun er en veldig sensuell og praktisk person. Så kanskje man heller kan si at litteraturen ikke klarte å redde hennes liv. Men da er det et langt sted derfor til å si at hun ødela det. Men kanskje kan man jo fortolke det sånn at hun faktisk redda livet i en forstand, fordi sånn, i dette universet så er hun dømt til å leve en sånn provinsiell småbytilværelse med veldig strenge rammer for hva kvinner kunne gjøre og ikke gjøre. Hun velger jo å bryte ut av det mønsteret. Så det, mens hun satt i det klosteret og leste litteratur, så har jo, som du sier, den litteraturen har virkelig utvidet horisonten hennes. Gitt henne flere måter å anskue ting på. Ja, jeg har også stusset over det at litteraturen har blitt så veldig... Altså, litteraturen får så mye skyld for hennes skjebne, da. Som psykoanalytiker så blir jeg opptatt av at hun faktisk er et morløst barn, da, som... Altså den der jaget etter den fullkomne kjærligheten, den kan vi ofte treffe på psykoanalyserommet av de som har fått for lite av den tryggheten og den basiske nærheten, altså den grunnleggende nærheten. Da. Så det er jo noe sånn fortvilt i Madame Bovary's higen etter dette fullkomne som jo ikke er mulig. Så kanskje vi jo heller hadde snakket om at det er noen lesere som har blitt forført av denne boka, fordi en interessant ting med denne boka er at allerede på side 1 så dukker opp en forteller som da er i klassen til Charles Bovary. Han er altså en del av det universet. Men utover boka så blir jo denne fortelleren blir bare borte for oss. Og det er jo lett å tenke seg at hvis han var på det samme planet som de andre i denne landsbyen, og da har fått vite, kjenne denne historien i etterkant, og da har prosessert sine begrensede tanker på hennes fortid. Så, ja, i denne romanen så er det i hvert fall det veldig åpen. Jeg tenker Emma Bovary og Don Quixote også, de regnes jo som mennesker som har forlest seg, men ikke nødvendigvis på litteratur man i dag burde tenke at var veldig skadelig. Det handler kanskje mer om mengden av det de har lest. Men det at de ikke greier å skille mellom da, fiksjon og virkelighet, så tenkte jeg på i forhold til... Når det gjelder litteratur, så er vi veldig villige til å akseptere ganske mye, altså sterk litteratur også, regner vi som noe som har en verdi og kan være godt og bra å lese for mennesket. Mens vi er kanskje mer skeptiske til det når det kommer til filmer eller dataspill og slik ting, hvordan man forholder seg til det. Og da tenker jeg at kanskje i litteraturen så handler det mer om hvordan noe formidles, ikke nødvendigvis hva som formidles, slik at de negative følelsene som vekkes i det vi leser sterk litteratur kan ha, trenger ikke å ha en negativ effekt på noen spørsmål. Hva tenker du om det? Ja, jeg skal prøve å si noe om det. Jeg tror det har noe med språk å gjøre. Altså at det er at språket også, altså ikke bare sikkert, men altså at det også har med, språket har en veldig bindende kraft i forhold til affekter. Altså det ser vi jo i terapirommet, altså det å klare å finne ord eller nærme seg ord som kan dekke noe av det man føler eller det man har opplevd, eller så er det noe veldig frigjørende i det. Mens det, bildene er mye mer umiddelbare, altså filmen er jo virket mye mer sånn, direkte inn uten den der bearbeidende kraften som språket har. Og jeg tenker jo at det er noe av det litteraturen, den ferdige litteraturen da, kan gjøre også, det er jo at den både har et vanskelig, eller provoserende, vanskelig innhold kanskje. Men det er en form for bearbeiding på det som både handler om språk og selvfølgelig også det som du kanskje var litt opptatt av dette med den estetiske bearbeidingen, at det gjør det mulig for oss å tåle ting som er vanskelig å tåle som rå effekt. Forfatteren
Mario Vargas Llosa og skrevet en fantastisk bok om Madame Bovary, hvordan den forandret hans liv. Og han bare sier han, litt tabuid, han må si at når han har lest om Emma Bovary's dør, da hadde han ganske mye selvmordstanker på det tidspunktet. Da trengte jo ikke han å gjøre det. Da han leste om det, da skjedde det på symbolsk plan, og det resonerer jo tilbake til det Aristoteles sier. Han tar utgangspunkt i nettopp den tragiske fortellingen som ender med død og fordærelse, at det har en rensende og positiv effekt på oss. Det er det ene. Det andre er at du nevner ulike medier, og det er alltid sånn at når det kommer et nytt medium for fortellinger, så blir det møtt med den ytterste skepsis. Det blir sett på som skadelig. Når kinoen kom, så var det stygge nå. Og det var jo det samme med romanen. Romaner, det var noe som kvinner leste, og det burde de ikke gjøre, for det tok de skade av. Og det ble sett på som, rett og slett, som de sviktet sine oppgaver, og det kunne ha en negativ effekt for samfunnet. Og det er klart at det hadde de jo. Det var jo ikke bra for samfunnet i det hele tatt. For hvem var samfunnet da? Da var jo det menn som var samfunnet, da var det jo de som styrte. Så romanen har hatt en veldig stor betydning i fremveksten av likestilling og demokrati. Og, så det, men det er bare sånn at på et nytt medie så blir det møtt med skepsis. Nå har du samme ord for videospill. Da har du de som mener at det er direkte skadelig og knyttet på vold, så har du de som mener at det ikke er det. Den samme debatten har du hver gang. Men jeg har jo snakket med folk som vil at jeg skal også skrive om spill i prosjektet mitt, fordi det har forandret livet deres. Det kom ikke til å gjøre, fordi det ble litt på siden, og jeg har ikke noen kompetanse på det heller, men jeg er sikker på at det finnes mye drittspill, men det finnes også veldig, veldig mye bra. Så jeg tror ikke du kan, det er ikke noe i mediet i seg selv som verken er skadelig eller bra, men det handler om den enkelte fortelling og om den enkelte leser. Da tror jeg vi tar en pause, og så fortsetter vi samtalen om en 10 minutter kvarter. Da tenker jeg vi starter igjen. Kom på at jeg tror jeg glemte å introdusere meg selv i sted, men for de som er interessert så heter jeg Sigrid Albert Lindsen. Det andre jeg vil si før vi fortsetter er at vi vil åpne på spørsmål når det nærmer seg slutt. Så hvis noen har lyst til å tenke på å formulere noe, så pass det godt til det. Hadde du lyst til å begynne med der hvor vi begynte i sted, og du introduserte deg og snakket om dette shared reading. Om du kunne fortelle oss litt om det prosjektet? Ja, det kan jeg fortelle om. Det startet i Liverpool for en god del år siden. Det var en person som hun er jo veldig glad i litteratur selv. Det hun hadde lyst til å få til var at mennesker som vanligvis ikke har tilgang på kvalitetslitteratur, enten fordi de vokste opp igjen der de ikke ble lest, eller fordi de har droppet av skolen, eller hva som helst, skulle få muligheten til å ta del i klassikerne. Matthew Arnold sier at alle mennesker bør få muligheten til å bli kjent med det beste som er tenkt opp gjennom tidene. Så i hvert fall, da fikk hun noen midler til å starte opp en gruppe med folk som satt og leste både Shakespeare og Dickens og Keats og andre ting. Og det viste seg da at når mennesker kom sammen rundt tekster og bare leste de, det var ikke meningen at man skulle være flink eller si smarte ting, man sa det som kom spontant. Utvekslet følelser rundt de tekstene og bare satt og tok det inn. Da skjedde det med folkene. For det første så fikk de store litterære opplevelser og ville lese mer. For det andre så hadde det positive psykiske virkninger som gjorde at den modellen shared reading begynte da å utbre seg mer og mer. I dag så har The Reader Organization har 130 ansatte. Folk som er ansatt for å jobbe med litteratur. Hver uke i Liverpool så er det hundrevis av lesegrupper. Man leser litteratur i fengsler på gamlehjem. Alle mulige slags institusjoner, alle mulige slags folk. Tanken er at alle skal få ta del i litteraturen. Og
Så selvfølgelig for å formidle, så dokumenterer man jo også at det har positive helsemessige effekter. Og det har det, fordi folk som er isolerte opplever at de får et større sosialt fellesskap. Folk som har lav selvfølelse opplever at de får bedre selvfølelse. Folk som opplever at de ikke har fått mye intellektuell stimuli, får mer, etc. Så dette har bredt seg utover hele England, og til Danmark, Tyskland og nå til Norge. Så det er jo både et gigantisk litteraturformidlingsprosjekt, og et prosjekt som viser at du trenger ikke instrumentalisere litteraturen. Det er nettopp når du vektlegger den estetiske erfaringen at de helsemessige effektene blir størst. Den som åpner seg for litteraturen, får merke litteraturens kraft. Det er mulig du kan ta skade og lese litteratur, men da er det fordi du ikke åpner deg for litteraturen, men fordi du forlanger at litteraturen skal gjøre en bestemt ting for deg. Med litteratur så mener jeg da selvfølgelig er skjønnlitteratur ikke noe seriøslig. Det man gjør, den vanlige modellen er at en gruppe møtes i halvannen time. Typisk så leser man først en novelle, også et dikt, og at ofte, enten man vil eller ikke, så vil jo de tekstene resonere med hverandre. Men da leser man den teksten høyt der og da. Man kan gjerne lese det diktet flere ganger, eller man kan lese en linje om og om igjen. Så er det gjerne gruppelederen som begynner med å lese, hvis noen av deltakerne har lyst til å lese. Og det kan jo være et stort steg for noen. I England så er det jo mange voksne mennesker som knapt kan lese, eller som har svake leseferdighet. Men så bare det å ta mot til seg til å lese høyt kan være veldig viktig for mange. Men da er det også å lese høyt, smake på den teksten, tykke på den teksten. Dele tanker rundt deg. Så fasilitatorens oppgave er jo selvfølgelig å stimulere for en samtale, men også alltid få samtalen, tankene, tilbake til teksten. La oss se hva som står her i linje 4. Sånn at man samles rundt denne teksten. Det er jo flere enn norske som har gått på kurs i denne modellen, og som skal holde på med dette her i Norge, som vet hvor virkningsfull den er. Men jeg synes det er helt fantastisk. Man kan ta litteratur som blir regnet for å være vanskelig tilgjengelig å lese med hvem som helst. Nei, jeg kjenner ikke til dette, men det høres jo spennende ut. Jeg bare fikk en tanke når du... Det er jo sikkert mange ting i dette som virker inn i det der, det estetiske og det fellesskap og... Og så tenkte vi snakke om virkelighet og fantasi, altså det er jo, altså hva slags type, altså på en måte så formulerer jo litteraturen en form for virkelighet, men den henvender seg kanskje først og fremst til den psykiske virkeligheten, den som er vanskelig å snakke om, den som er vanskelig å finne ord for, og det er kanskje derfor den virker så sterkt også, at i dagligtalen så er det ikke så lett å finne uttrykk for de tingene som er litt språkløse, eller som er de vanskeligste tingene, og den gode litteraturen klarer på en måte å lage en form eller en formulering på det som vi psykologisten kaller den psykiske virkeligheten, og som ikke bare er den subjektive virkeligheten, for det er jo, alt er jo subjektivt, men noe som på en måte er en form for sannhet, da, som eksisterer i den enkelte også, men som er vanskelig å sette ord på, vanskelig å formulere. Så den ene, jeg tenkte også på den sammenhengen mellom å lese og tenke. For ofte så tenker jo at når man tenker, så sitter man liksom og tenker, men tanken fungerer jo ikke sånn. Så tanken er jo alltid i dialog med et eller annet annet, og de fleste som skriver, de leser jo og skriver samtidig, altså de skriver og leser litt om hverandre, og så tenker jo at det å lese er også noe som setter i gang tanken. Det er selvfølgelig andre som setter i gang, samtale kan jo også sette i gang tanken, og kanskje sette i gang litt spesielle tanker. Ja. Tanker du ikke har tenkt før, og at tekstene også kan fungere som for en engelsk professor som kaller for holding ground, altså det er et sted noe du kan holde fast ved noe. Sånn at tanken ikke bare flyter videre, men at du kan gå i dybden på noe. Og du nevnte Lagerkrantz, han skriver om masse post, og masse post skriver jo på slutten av sporet av den tapte tid, at det verket, og det når leseren leser det, så leser hun eller han om seg selv gjennom den teksten. Det er en måte å oppdage seg selv, det er en måte å
prosessere det som foregår i det indre på. Og det synes jeg veldig interessant, fordi ofte sånn leseforskning, så man snakker om leserens identifikasjon med teksten og karakteren, men hva er dette identifikasjonen egentlig betyr? Det vet vi ikke så veldig mye om, fordi det en sammensmelting på et plan. Det betyr ikke at du tror du vedkommende, eller at du tror du helt lik. Det betyr heller ikke at du har tenkt å gjøre det samme som vedkommende. Men mange av de intervjuer sier at det å oppleve seg selv som en annen er et type møte som du ikke får muligheten til å gjøre ellers. Vi trenger jo selvfølgelig møte mange mennesker, men det møte som finnes sted i litteraturen, en annen type samtale enn du kan ha med venner, eller enn du kan ha med en psykolog, det har en helt annen kvalitet. Og som det er mest vanskelig å sette opp på. Jeg kom på en ting her, når du nevnte Lagercrantz igjen. Du snakket om det med å tenke, og lese og tenke da. Han har en sånn morsom henvisning til noe som fru Tolstoy da, altså kona til Leo, hun drev og reinskrev dokumentene hans, var hans sekretær. Så, og i forbindelse med at hun reinskrev krig og fred, så beskriver hun ja, og så lever man seg inn i poesien, og noen ganger blir jeg dypt i tvil om det er du som er en sånn god dikter, eller om det er jeg som er så fryktelig klok. Så det er noe man når man leser god litteratur, så får man en følelse av at det formulerer noe som man faktisk har tenkt selv, da, eller noe som er ens eget. Ja, at det eksisterer en form for gjenkjennelse, ja. Selv om det ikke er identifikasjon. Ja, det skriver jo Longinos om i boka om det opphøyde i litteraturen. At i møte med litteraturen så bringes vi ut av oss selv, altså ordet ekstase, da, bringes vi av oss selv og bøyer oss for ett. Når vi da bøyer oss for den store litteraturen, så blir vi løftet opp, og det føles som om det var vi som hadde skrevet det. Ja, det samme. Og jeg tror at hvis det er et nøkkelord når det dreier seg om litteratur, så er det dette med som om. Den som kan si som om, eller den som kan tenke som om, har grepet noe vesentlig. For det betyr at, altså, det betyr at man både kan være rasjonell, og man kan anerkjenne imaginasjonens betydning. Det er ikke det samme som virkeligheten, og det er heller ikke bare fantasi. Som om oppleves som ekstremt virkelig, men vi skjønner også at det er noe som er knyttet til det verbale. John Ashbery har skrevet om, i sin dikt, han skriver flere steder om det store som om. The great as though, som et kjennetegn på litteraturen. Ja, det er jo også et kjennetegn på den psykologiske utviklingen. Det er et stort hopp i psykologisk utvikling når du kan klare å ha den kvaliteten i opplevelsen av verden. For det betyr egentlig også at du kan være alene. Altså, at du kan være alene og forholde deg til en annen. Når det ikke er som om, så er den andre helt konkret. Så jeg tror ikke det bare gjelder i litteraturen. Nei, det gjelder jo i samtaler for øvrig. Merker vi i intervjuene. Noen ganger så svarer folk på et spørsmål, da har de et preformulert svar. Andre ganger så tillater folk seg å tenke, og når de da går inn i seg selv og skal formulere en sanset, en følt erfaring, så vil de ofte da gripe til en formulering som om det var som om jeg. Da har man fått tak i noe, eller et eller annet man har framkalt i seg selv. I denne common reading-prosjektet, den er skjedd litt, som dere har startet opp. Ja, Linda Schade har allerede startet på Ulvå, med det. Ja, burde kanskje ikke spørre henne, men ja. Hvem er det som knyttes til det prosjektet? Hva slags leser er det i utgangspunktet nå som knyttes til det prosjektet? Linda, vil du si noe kort om det? Pasienter som er innom psykiater,
det regner med å videreutvikle og at det skal tas andre steder også. Ja. Jeg tenkte på det du satt og snakket om, det, er det noe man burde tatt inn I grunnskolen? Eller ville det da med en gang bli institusjonalisert på en sånn måte at hva som ble lest ville bli veldig, fått veldig klare rammer? Det et veldig godt spørsmål. Faren å ta ting inn I skolen at da det underlagt en læringskontekst. Jeg tror mange har kjent på det opp gjennom årene siden at man skal analysere dikt, for eksempel. Her det, I denne metoden så det jo opplevelsen som det sterkeste. Spørsmål om hvilke virkemidler forfatteren har brukt. Det et analytisk spørsmål som ikke kom inn I den sammenhengen der. Så når du spør om det, jeg kunne godt tenkt med det, men da hadde jeg også sett for meg en helt annen skole. Vekk med karakterer og vekk med veldig mye annet. Og det jo generelt I Norge, for sammenlignet for eksempel med England, så det jo mye mindre vektlegging på estetiske fag her. Så det en del av et veldig stort spørsmål. Jeg bruker litt på, Sølvi, når du jobber psykoanalytisk, har du tenkt noe på det? Å analysere eller lese tekst I forhold til altså når du bruker psykoanalysen I din praksis altså den analyserende delen hører de sammen? Ja, altså jeg kan si både ja og nei altså på en side gjør det jo ikke det altså det å lese en bok noe helt annerledes enn å være I en terapeutisk relasjon, men det jo noen som har laget en analogi mellom en psykoanalytisk situasjon og det å lese en bok. Altså, det ene at du har en ramme hvor det en dialog som foregår da, I analysen mellom analytiker og pasient, I lesingen mellom leseren og boka, og I begge settingene så det om å gjøre å få I gang en mest mulig fri altså målet på en måte at psyken skal kunne klare å løse litt opp I spenninger som eller repetisjonen av spenninger få tak I en mer fritt uttrykk av det ubevisste så sånn det er jo paralleller og kan si at når du som psykoanalytiker leser, jeg vet ikke hva psykoanalytiker det jo en egen psykoanalytisk litteratur kritiker tradisjon som du sikkert kjenner til som jobber med litteratur men Og jeg vet ikke om jeg kan si at psykoanalytikere har så mye eget å bidra med sånn, eller det noen bedre lesere enn litteraturviter. Det noen som hevder det, men det tror jeg egentlig ikke jeg vil si, for jeg tror det er mange gode lesere som bedre lesere enn analytikere. Men det som kanskje en analytiker kan bidra med som leser, det jo at en leser utifra de erfaringene en har som analytiker, og på bakgrunn av den, teorien en har med seg som analytiker, sånn at når en snakker om en tekst, så snakker en ut ifra de referansene en har da. Sånn at det et annet perspektiv enn for eksempel en som kommer fra litteraturvitenskap eller fra filosofi. Men det var kanskje ikke det du spurte om? Ja, da. Ja, for jeg tenkte da helt til å begynne med, så sa du at det var veldig interessant spørsmålet om hva det litteraturen vekker I oss. Så sa du at du hadde jobbet med narrativer og empati, og hvordan fortellinger kan fremme empati. Hvordan kan fortellinger fremme empati? Det var noe jeg jobbet med før jeg begynte på dette prosjektet, og da dreier det seg jo nettopp om å skulle legitimere litteratur, ikke sant? Hvordan det kan ha gode prososiale virkninger. Og det klart det kan ha det, men det jo dokumentert, for eksempel man har hentet inn det fagbøk som heter narrativ medisin, og man bruker det blant annet I opplæring av leger, man jobber med litterære tekster, fordi det øker evnen til innlevelse, det gir større forståelse for andre eller mer marginale subjektive tilstander, det kan skape videre anskuelse, etc. Og kan du jo si at empati
som metode har jo alltid vært sentralt for hermeneutikken, og det har jo vært veldig sentralt for psykoanalysen. Så, så egentlig så er det vel mer snakk om at det er to sider av samme sak. Og jeg tenker jo at mine informanter forteller jo om det at en bok kan oppleves som empatisk. For da er det en ganske kompleks prosess, fordi leseren fortolker noe i boka, men opplever da å få noe tilbake fra boka. At en eller annen instans, enten det er fortelleren eller forfatteren eller en karakter, kan ha empati med meg som leser i min situasjon. Har du noen tanker om det, Sølvi? Ja, altså det er jo, etter det jeg har skjønt, så er jo dette en av de spørsmålene som blir litt diskutert med litteraturvitenskapen, ikke det med Nussbaum, og så kan lesing, gjøre lesing hos bedre mennesker, og det blir lett å komme til boka norsk av henne også, er det ikke det? Så jeg har ikke lest meg sånn, lest satt meg ordentlig inn i det, men jeg kjenner at jeg liksom, må være forsiktig til å idealisere det med å lese. Så jeg tror det er veldig sammensatt. Jeg tror man kan få oppøvd en empati, men man lærer jo noe av å lese, med å leve seg inn i andres menneskers situasjon, og de som ikke har den evnen, de har antageligvis ikke noe glede av å lese heller. Altså, de som leser har vel en evnen til å leve seg inn i en narrativ. Det er ikke alle som leser, og det er ikke alle som har den driften etter å lese, og det er vel ikke noe som tyder på at de som leser er noe bedre mennesker enn de som ikke leser skjønnlitteratur. Så jeg er helt sikker på at det å lese kan få frem mye bra i oss, men jeg vil være litt sånn tilbakeholdende og idealisere for mye, for jeg tror for første at det med lesning er mye mer komplekst, at det har i seg drift, og det har i seg lyst, det kan ha i seg forsvar, altså det kan ha i seg innlevelse, og det er mange sterke prosesser som skjer når du leser, og blant annet selvfølgelig innlevelse, men ja, jeg vil ikke argumentere mot at man ikke kan oppøve empati, men jeg ville ha et lite sånn, jeg ville reservere meg litt mot å liksom bli sånn frem et sånt perspektiv, for jeg er redd for at jeg vil idealisere det å lese. Ja, på så vidt enig, men jeg tenker, jeg vet ikke om det er så mange farer med å idealisere lesingen heller i dag, men det er kanskje, det er jo en spesiell ting i dag, er dette at humaniora kanskje er litt på defensiven og føler behov for å legitimere seg, at det kan være en del av det, men i hvert fall så tenker jeg at selv om ingen andre vil si at du har forandret deg, eller at du har blitt bedre, så kan du oppleve det selv. Det er en sånn fantastisk passasje i Krig og fred og Tolstoy, der han møter han andre, og så sier han at han er akkurat som han var før, og så blir han veldig overrasket på at han har forandret seg så mye. Så det er kanskje, det er ikke sånn nødvendigvis at det er noe som kan måles utenifra, men vi opplever selv innenfor, og jeg hadde et intervju med en person som da har lest Lady Chatterley's Lover av D.H. Lawrence. Hun var da i samboer for å leste den boka, og gradvis i løpet av lesingen så ble hun klar over at dette forholdet ikke var et godt forhold for henne, og valgte da etter en periode å gå ut av det. Jeg kjenner jo ikke omgivelsene hennes, jeg vet jo ikke hvordan den ex-samboeren har det nå, eller hvordan andre så på det. Kanskje de ser på henne som et dårligere menneske, men hun opplever i hvert fall at dette var riktig og bra for henne. Og da er det heller ikke snakk om noen overfladisk lesning der hun er fullstendig identifisert med Lady Chatterley, men det er en pågående dialog der hun både lever seg inn i teksten og har en distanse til den og kan se på de estetiske kvalitetene i teksten. Så det er ikke sikkert hun har blitt mer empatisk innstilt overfor andre mennesker.
men subjektivt sett på det indre planet så oppleves forandringen som stor. Så det jo en av de typer forandringer jeg ser i mitt materiale, det at folk får en innsikt som gjør at de kan ta nye livsvalg. Man får et sett gjennom litteratur på, men sett med erfaring liksom, fremstår som din egen, men som da likevel er klar over at jo ikke er det. Ja, ikke sant at innsikten må jo komme et sted fra, komme i dialog med noe. Det er jo mer mystisk og ufattelig at den skulle komme fra noe som noen skrev for mange år siden, enn at det for eksempel skulle komme fra noen samtaler i dag. Så det er jo en av de fantastiske kvalitetene ved litteraturen, at vi faktisk kan kommunisere med mennesker fra helt andre tider og helt andre steder. I stedet for at jeg skal gå på pub og sitte og snakke med noen som har drukket 3 halvliter og som vil fortelle meg hvordan verden henger sammen, så kan jeg lese «Sitte hjemme», og det er mye mer sosialt, hvor jeg kan lese masse post. «Sitte jeg har mye mer sosialt enn jeg sier», for eksempel. Ja, så får man vel, eller det kan være en at man skal være forsiktig med det å si at lesing generelt gjør at man blir mer empatisk, men man får vel i hvert fall språk til å forklare ting man tidligere ikke kunne forklare, også for seg selv. Slik at selv om det ikke oppleves utenfra, så har du mulighet til å kommunisere det ut, kanskje. Ja, det er godt sagt. Og det er et eller annet at hvis noe gjør dypt inntrykk på oss, fordi vi har åpnet oss for noe, så skjer det noe med oss, så forandres vi. Og da har vi jo et behov, eller et ønske om å dele det med noen. Og de som jeg har intervjuet, da kan det være at altså noen av dem har jo da rett og slett satt seg ned og skrevet brev til forfatteren. Kjære Doris Lessing, eller boken din har betydd så mye. Eller at man selvfølgelig forteller det til venner og skal misjonere over den boka. Eller at man får behov for å lese mer av den forfatteren, eller at man får behov for å skrive om det, eller at man faktisk velger å studere litteratur og jobbe med litteratur, selv om det er dårlig betalt det, og sånn. Så det er bare å få det konsekvens. Er det noe dere nå brenner inn i skal vi åpne litt for et spørsmål? Kanskje? Tror vi åpner om det er noen som har noe de stiller spørsmål om? Jeg hadde et spørsmål angående musikk. Jeg var veldig nysgjerrig i sin doktorgradarbeid, det føles veldig spennende ut. Og i musikk, da, og spesielt klassemusikk, så er det jo en tradisjon for å snakke om musikken gjennom mer skjønnlitterære forhold. Og mens man i mer sånn lukket musikk-kretser har fagterminologi, så man kan snakke om musikken mer veldig godt. Teknisk så er det en sterk tradisjon for å knytte litteratur og musikk sammen. Og det oppstår en viss sånn synergi der at du kan få mer ut av musikken, og kanskje også mer litteratur med å jobbe med disse to sammen. Og jeg bare lurer på om i noen av de intervjuene du har gjort om det med musikk har kommet opp, om noen har hatt en parallell opplevelse med litteratur og musikk, at det har vært noe sånn aha-opplevelse at jeg har klart å koble de to sammen på noen måte, eller noen som er nevnt det, eller har det bare vært litteratur det har vært snakket om? Åh, det er et kjempegodt spørsmål. Det er flere ting. Det er forskjellige nivåer. Blant annet så var det en som jeg da ikke kom til å ha med i avhandlingen, men som fortalte at det var The Smiths som hadde forandret hans liv. Det var et nivå av det. Det andre er at den andre filmen, så var det snakk om at det var et samspill mellom den musikken vedkommende hørte på den tiden og det vedkommende leste. Så det er jo ofte sånn at de som er åpne for det estetiske på et plan og åpne seg for andre ting. Men det som også er interessant er at det er særlig en leser som konsekvent tar bruk musikalske metaforer når hun skal beskrive hvordan dette diktet virker inn på en måte. Resonans, klangbunn, flere slike ord. Så jeg vet ikke om det var noe
var det du tenkte på. Men i hvert fall så, så det jo noe med at når vi skal beskrive eller fortelle om en type erfaring, enten det med musikk eller mat eller andre ting, så tyrer vi jo ofte til metaforen eller til det litterære språket. Fordi det analytiske språket blir for tynt eller for fattigslig, kanskje? Ja, så jeg sier det man ser i kunstmusikken er det at det er ikke bare som en beskrivende prosess, men han som er en veldig direkte skapende interaksjon med musikken. Og jeg kan tenke meg at en, eller, en del litteratur er jo, har jo veldig sterk forhold til musikken også på andre veien. Ja. Så jeg synes det er interessant å høre at de også snakker om musikk, eller bruker musikk, ja, som for å forklare litt det de føler at de snakker litteratur. Da. Det er det. Ja. Flere spørsmål? Jeg hadde noen tanker, altså det har vært veldig spennende å høre på det her, og det er veldig interessant, altså den, den forskningen som du gjør er i gang med, og hvor du ser på hvilken effekt da, det å lese litteratur har. Men jeg kom til å tenke på, altså Siri Hustvedt, hun tror jeg leser, ser at hun en gang i uken så drar hun på en psykiatrisk poliklinikk, det er i USA da, og hvor hun har skrivekurs, og hvor personer med veldig alvorlige psykiske vanskeligheter da selv skriver, eller får, får hjelp til å formulere selv med egne ord, opplevelser, og kanskje også at de skriver historier mer utover det, det vet jeg ikke helt. Men jeg har også tenkt på at det, det er også mye sånn sterk, også for deg selv å formulere noe ut, ikke at enhver skal være forfatter, men å bruke språket og skrive og tenke, at de også har en veldig kraftfull, kanskje også endrende mulighet, fordi at du først da får virkelig tak i hva du tenker og føler. Og at dette er liksom en litt annen type inngang da, til endring, og til også få formulert noe som har vært helt uformulert i deg. Men da går du gjennom ditt eget språk da. Så det er liksom en litt annen måte å, som jeg satt og tenkte på, som jeg i hvert fall selv synes har vært veldig betydningsfullt. Altså at jeg synes jeg har tenkt og sett og forstått mye både meg selv og andre når jeg skriver. Og bruker eget språk. Ikke bare sånne faglige ting, men også mer opplevelsesnære ting da. Så dette er bare si, et innspill inn, men jeg er ikke sikker dere har så god erfaring med det. Men kan du bare si litt mer når du sier det? Du sier eget språk? Ja, du kan finne også finne bilder som du synes, som du formulerer, som du tenker at dette treffer akkurat for meg, og som du kanskje kan ha sett, hørt, eller fått vært noe borte når du har lest noe, en roman, men allikevel noe som du synes er virkelig, dette er helt mitt avtrykk. Og at det også få få tak i et språk, og det gjør også at du kan bære for eksempel, hvis det er en indre vanskelig opplevelse, mye bedre da. Ja, og en annen ting med det å skrive, og det har jo sikkert de fleste her som, det er sikkert mange her som skriver, det er denne forbløffelsen man kan få. Hvor kom det fra? Ja. Ja, det var godt sagt. Ja, av og til, ja. Og da er det jo et språk som man gjør til sitt. Altså, jeg synes det er litt interessant dette med mitt språk, fordi språket er jo alltid vårt, ikke sant? Men det kan dukke opp en annen stemme, eller man kan utforske andre stemmer i seg selv, andre rom i seg selv. Og det, det er jo også en av de forandringene som lesingen da kan frambringe. Denne gjenkjennelsen, gjennom boka, så gjenkjenner jeg noe med selv. Altså, det er ikke det at jeg blir ny, men jeg gjenkjenner. Dette bodde jeg med, men jeg var bare ikke helt klar over det. Det lå i skyggen, men nå kjenner jeg det. Så det er akkurat som det oppdaget, at man oppdager et nytt rom innen seg selv. Og det, det er jo det som også kan skje i lykkelige øyeblikk når man skriver noe. Samtidig så ofte når man skriver, så kan man få en følelse av alt er tyveri. Så
det alltid en dialog med seg. Nei, jeg tenker liksom, det spørsmålet om forholdet mellom å lese og skrive jo veldig interessant, synes jeg. Og, for det vel mer, på en måte mer allment akseptert kunnskap kanskje, at det å skrive terapeutisk. Altså mange forfattere har jo beskrevet det, og hvor viktig og livsnødvendig det kan være å skrive. Mens det å lese annerledes, og på mange måter, når vi snakker nå om leseren og forfatteren, så er vi kanskje veldig opptatt av parret da, men det jo kanskje noen forskjeller der som ganske interessante og ganske vesentlige. Altså jeg har derfor tenkt at det kanskje det ulike ting som verkes. Altså når du leser, det veldig aktiverende på tanker, men det også noe mer flyktig på å lese. Altså det mens når du skriver, så blir du presset, altså du møter en form for realitet, eller apropos virkelighet og fantasi. Altså at det en form for materialitet og treghet i det å skrive, som presser deg til å forholde deg til deg selv, eller det du har på hjertet da, på en litt annen måte da. At det noe mer drømsk rundt det å lese, mens det å skrive en mye mer materiell handling, og jeg tror det fungerer litt ulikt, altså selv om i enhver lesing så er det jo noen som har forfattet det som er skrevet, og den som skriver har jo alltid lest, så det henger jo tett sammen, men at det likevel også veldig ulike prosesser. Ja, det tror jeg. Men du kan ikke skrive uten å ha lest. Ja. Og du kan ikke lese noe sterkt uten at du på et eller annet nivå vil gi et gjensvar på det. Enten i form av skrift eller en annen form for kommunikasjon. Men det er jo kommet inn fra helt forskjellige kanter, selvfølgelig. Det var et spørsmål her, Norskland. Ja, jeg bare tenkte sånn en spørsmål angående litt sånn, sier alle bøker har sin nytte. Men da tenker jeg også litt på sånn, disse bøker som har sånn en slags ideologi, som type for eksempel Mein Kampf, og sånne ting som kan være veldig skadelig for sånne unge folk å lese, før de har på en måte formert sine egne meninger om ting og tang. Når de leser en så ekstrem ideologi, kan bli lett bli påvirket av sånne bøker. Og så per i dag, de bøkene kanskje forbudt bare i Australien eller noe sånt, kanskje et annet til. Det ikke sånne bøker som egentlig man burde ha nesten en sånn 18-årsgrense eller 25-årsgrense eller noe sånt. Ja, det veldig spesielt at det finnes aldersgrenser på kino, men ikke på bøker. Poenget er vel også at ingen bøker kan løsrives fra sin kontekst. Den har en så spesiell historie at den er et sært tilfelle. Du forstår spørsmålet her, hvis jeg leser det nå, jeg blir mer kritisk med de bøkene, for jeg vet egentlig hva det handler om. Ja. Så jeg kan lese det som på en måte bare for å prøve å finne ut hva den mannen tenkte når jeg skrev den boka der. Mm. Og det kan være en sånn, for meg, det kan bli givende på en måte som en, hvis man er interessert i en type litteratur. Når du ser en ung person leser den boka, den kanskje blir tatt av den ideologi, og kanskje aksepterer den doktrinen inn i sine egne tanker. Og da er det helt annen måte å lese på. Ja, jeg har en fare for det. Ja. Og det du kanskje er inne på, det er jo den forførende kraften som ligger i litteraturen. Ja. Den har jo også en forførende kraft som kan være veldig positiv, altså, fordi at den er vitaliserende, men at det også kan, ja, det kan oppstå noen type situasjoner som du beskriver. Det er lyst, altså det er et begjær og lyst og en forføring også. Så at det ikke bare er den kognitive, at du blir så klok og vi blir så, men det er også et annet aspekt, tenker jeg. Er det spørsmålet? Nå har du Magnus fått så mange spørsmål, så jeg tenkte jeg skulle rette det til deg. Du har jo, hva skal jeg si, utviklet en skepsis for kunst, i forhold til kunstens makt, kunstens evne til å forandre. Og det er jo klart at noen, for mange andre kan, for noen andre, det er jo sikkert hvor være det samme, det er en teoretiker, psykoterapeut, heter Liz Burns, som har pekt på at det som skjer i terapien på mange måter kan lignes på det som skjer i litteraturopplevelse, nemlig at det er en instans som italesetter en annen, og at mediet, det italesettes med er språk. Slik at
Min påstand prøver å være at for den som åpner seg for en bok, vil boken åpne seg for den personen. Og det vil være skje en sånn gjensidig utveksling hvor resultatet er helt avhengig av den som leser, og av den boka de leser. Men jeg tenker meg at det er på mange måter det samme som skjer med en god terapeut og den gode pasienten de åpner seg for andre, og så stiger opp med henne. Kan du komme og si noe om det? Ja, altså, jeg tror kanskje du har misforstått, Marie, hvis du er skeptisk til at estetikken kan virke sterkt på oss, for det overhodet ikke, altså, Stendhal-syndromet og så videre. Det mange eksempler på disse sterke prosessene som jo også du beskriver. Men jeg mener at det en... når jeg sier at vi skal ikke idealisere lesing, for jeg tenker at det ikke bare... Altså, kunst, møt kunst handler ikke bare om de tingene der. Men jeg er helt med på en analogi mellom møtet mellom en person og kunst og en pasient, en terapeut. Men det er en veldig stor forskjell også. Så den analogien, det er mange likestrekk vi kan ta, men en av de viktigste forskjellene, det er at den andre, altså i bok, altså i møte med et kunstverk, så er det jo noe av derfor det er liksom befriende med kunst også, at vi har en slags kontroll over den situasjonen. Ja, altså du rister på hodet, det er klart verket virker inn på deg, men på den andre siden, du kan trekke deg unna, du kan gå, du kan snu deg bort, du kan legge, du kan lese fort forbi noen sider, du kan lukke igjen, og så videre. Altså, verket har selvfølgelig en kraft, ellers hadde det jo ikke vært interessant i det hele tatt. I en terapisituasjon så er det jo ofte det møte mellom alle de tanker, altså det møte med den andre som en annen, som du ikke kan vende deg bort fra, som ofte er det siste trinnet i en sånn terapiprosess. Det ene er jo ens innsikt og ens tanke og ens refleksjoner, men i siste instans så er det et møte mellom en terapeut og en pasient, hvor du støter på noen punkter hvor den andre er også en andre, en annen. Så sånn sett vil jeg si det å skrive er mer likt en reell terapisituasjon, hvor du møter den andre som en annen, mer som en noe du også må forholde deg til, som har sin egen materialitet. Det å se på et bilde, det å lese, det er noe du kan, altså, det har en kraft, men du kan dra det inn i din verden og under din kontroll på en annen måte enn det du kan i et møte med en terapeut, og for eksempel hvis du skriver selv eller skaper selv. Du bare vil få presisere hva jeg mente. Poenget er at det går an å ta telefonen og ringe og avvise terapeuten. Og det går an å stelle i boka, det er mange som legger i boka, men i det sekundet det skjer et møte, sier jeg. I det sekundet, det kan ikke skje med alle mennesker, det skjer ikke alt. Men i det sekundet det skjer et møte, så tror jeg parallellen er veldig god til den gode terapeuten som møter den gode pasient. Og ellers så legger man på boka, så avbestiller man. Så går man kanskje terapi, for det er plikt, og så fortsetter man. Men jeg tror at analogien den holder, men det krever at både... det krever motivasjon, og det krever at den rette terapeuten og den rette pasienten, eller den rette boka, og den rette leser. Altså, jeg kan følge helt på det med at de øyeblikkene som blir veldig betydningsfulle kan kanskje være veldig like i en terapi og møte med kunst, eller litteratur, eller musikk, eller billedkunst. Så det vil jeg følge helt på også. Mm. Flere spørsmål? Ja. Jeg lurte litt på dette med gruppedynamikken i relasjon til kjærlighet. Hva skjer det noe helt nytt? Da er det ikke bare lesningen mellom, altså det er ikke bare der med boken. Da er det hva skjer i gruppen, hva skjer med meg når jeg ser en annen bedre i hvert fall. Liksom, oi, det skjer helt annet for meg. Da er det jo der også noe å skjønne noe av differensiering, eller at det skjer det samme. Ja. Det å se at et annet menneske blir grepet eller rørt, og har man da en viss evne til empati, så vil jo det også kunne berøre meg. Det vil også kunne øke min nysgjerrighet overfor den teksten. Og det kan jo også være veldig krevende når du leder en gruppe, og så er det ett menneske som begynner å grine for denne teksten, og er veldig inne på det, så er det en annen som ikke legger merke til det, og som begynner å kjefte på teksten, for dette her var jo dårlige greier. Og hvordan skal man håndtere en sånn situasjon? Men selvfølgelig, det jo, kan jo være mer eller mindre vanskelig da, å tolerere at andre har en helt annen oppfatning, ikke sant? Noen sliter jo med det. Men jeg tenker at
det er særlig sterkt å se når, hvordan det kan, den positive virkningen kan bre seg. Og det som er fint med shared reading er at der kan man, det er ingen som forlanger noe bestemt av det, så du kan sitte der i 8 måneder uten å si noe. Og du kan, det er jo også eksempler på deltakere som er der bare delvis av frivillige da, ikke sant? De går for å, for eksempel de sitter i fengsel selv for å slippe unna noe annet, og så sitter de sånn med armen i kors og demonstrerer at litteratur er noe piss. Og, men det er veldig gøy når folk sier det. Jeg liker egentlig ikke dikt. Jeg hater dikt, men akkurat her, dette her grep meg veldig. Liker ikke litteratur, men nå ble jeg veldig grepet av litteratur. Og så etter en stund da, hvis det skjer flere ganger, så må man jo endre selvoppfatning for å være en person som ikke liker å lese til en som faktisk er det. Så det er jo en virkning over tid. En annen virkning over tid er jo at folk i gruppa blir mindre avhengig av gruppelederen, og mer kan snakke seg imellom, ikke sant? For man blir trygg på hverandre, og man kan også innlemme nye medlemmer. Og etter hvert så kan man jo etterspørre litteratur selv. Kan vi lese det? Kan vi lese det? Og kan man bestemme det selv? Jeg intervjuet en i London som er på sånn dagsenter for schizofrenipasienter, som har vært med i en sånn gruppe i 2 år. Han sa det at den gruppa hadde vært, eller er, ekstremt verdifull for han. Både det å ha det fellesskapet, men også over tid. Når du er der, den halvannen timen, så er det det du holder på med. Da synker du ned og inn i det. Og da kommer du ut derfra som en annen person etterpå. Så behøver man kanskje ikke ha noen interaksjon med de andre personene utenfor det rommet. Men inni det rommet så opplever man at man kjenner hverandre veldig godt. Fordi man har vært sammen i 2 år og har opplevd mange sterke møter med hverandre og med disse tekstene. Ja, det kom på noe å si, fordi flere av de har snakket med omtaler også. Noe sårbart, det ser vi leseopplevelsen av, at man gjerne vil beskytte den mot andre. Det er ikke alltid man har lyst til å anbefale boka til andre tilfeller de ikke liker den. Eller at man ikke tør å lese den om igjen, fordi man har ikke lyst til at den leseopplevelsen skal bli forkludret eller ødelagt. Så det er jo også et sånn eget rom som kanskje noen trenger å være ansomme. Flere spørsmål? Nei? Da tror jeg vi sier at det er holdt for i dag. Jeg vil si at det får meg på neste torsdag. Så skal boktorsdag ha pils og poesislam. Det blir litt annet arrangement. Det var faktisk veldig spennende. Og så vil jeg si tusen takk til Selle Kristiansen og Tor Fangerås. Tusen takk for at dere kom. Tusen takk for at dere kom og hørte på. Og hvis dere vil bli værre mot et glass, så er det helt i orden. Men da vil det bli bedre om å trekke ut i baren der ute. Tusen takk.